Nå står vi ved Rødlånggårdene nord for Ulnes i Vestre Slidre, på østsiden av Strondafjorden. Mens Per Løkens bataljon kjempet om lag en kilometer herfra samme dag, så var det to norske bataljoner involvert i kamphandlingene her på østsiden. Først kaptein Skåthuns bataljon, som trakk seg ganske raskt tilbake, og deretter major Sæters bataljon, som hadde kjempet i Aurdal den 28. og ved Høljarast den 23. og 24. april. På bildet som er tatt ved Midtre Rødlång, så ser vi en såret tysk soldat som følges bakover av kamerater, mens flere andre tyske soldater lenger inn i bildet er på vei fremover mot kampzonen. Kampene kom til å være ganske intense fra Midtre Rødlång og vestover langs hovedveien. Bataljonssjefen selv ble såret, og utpå ettermiddagen så kom brigadesjefen fram og opplevde at det hele så ganske mørkt ut. Deretter reiste han tilbake til Slidredomen, hvor han startet forberedelsene for å få til en overgivelse av brigaden. Her sto Gudbrand Østby. Her sto han. Ja. Nå står jeg ved Slidredomen i Vestre Slidre. Og akkurat på dette stedet sto sjefen for 4. brigade, Gudbrand Østby, den 30. april 1940 på ettermiddagen. Nå skulle brigaden overgi seg. Hvor, det hadde han bestemt seg for 4 døgn tidligere. De gjorde 2 forsøk på å oppnå kontakt med fremmede tyske avdelinger. Første forsøket var mislykka. Da ble løytnant Sommerfelt sendt fram, men han stakk av fra oppdraget underveis. Og andre forsøk ble gjennomført av brigadens motorsykkelordonans. På det gamle bildet så ser vi brigadesjefen i ferd med å feste det hvite flagget på motorsykkelen. Nå skal vi reise litt tilbake østover og se det stedet hvor brigadesjefen selv kom i kontakt med tyskerne. Der nede er de bildene tatt, tror jeg. Lurer på om dette kan være gamleveien, det som er under oss her. Nå er vi ved Solvik, rett sør-øst for Røn. Og etter at motorsykkelordonansen hadde opprettet kontakt med fremre tyske avdeling, så foregikk møte mellom oberst Østby og tyskerne rett oppe på veien her. Her møtte han først sjefen for den fremre tyske bataljonen, Hauptmann Hans von Hylst, og noe senere så kom den tyske regimentsjefen fram hit, oberst Adloch, og det var litt parlamentering og diskusjon rundt hva som nå skulle skje i neste omgang. Og det hele endte med at oberst Østby og hans stabssjef, kaptein Hans Petter Lorang, kjørte med tysk eskorte tilbake til Fagernes, hvor de overnattet til 1. mai, og den 1. mai så dro de over fjellet til Gol, hvor de møtte den tyske divisjonssjefen general Engelbrecht. Og der ble den endelige kapitulasjonsavtalen til 4. brigade underskrevet. Samme dag avleverte soldatene i 4. brigade våpnene sine og marsjerte til Fagernes som krigsfanger. Og etter ytterligere noen dager så ble brigadens offiserer sendt som krigsfanger til Grini, mens mannskapene ble sendt til Valsmoen utenfor Hønefoss. Der satt de i et par uker før de fikk reise hjem, og til 17. mai var nok de aller fleste hjemme igjen. Så hadde de 5 lange okkupasjonsår foran seg, men det var det ingen som visste.